Gentil. Dario. Su odun iki. Sister Flinka. Skulle du ha en till? Det var vanskelig å filme og gjøre det samtidig. Skal vi se. Der. Hvor er det så flink? Der, ja. Er du lille hunden min? Hei! Ja, der fant hun. Nei, men. Nei, ikke den. Den kan du ta. Den er min. Den er mamma sin. Nei, det er mamma sin. Det er mamma sin. Mamma sin. Den kan du ta.